Det å våkne opp 200 år gammel er på mange måter en prestasjon i seg selv. Men det å våkne opp 200 år gammel, mer dedikert og innovativ enn noen gang, reiser ett enkelt spørsmål. Hvordan? I dag finnes det flere enn 7000 svar på dette spørsmålet. De jobber i 25 forskjellige land, fra Svalbard til Antarktis. Fra Shanghai til Salt Lake City. Og selv om Kongsberg-gruppen har vokst seg store i mange ulike industrier, har vi én ting til felles. Vi går på jobb for å gjøre det bedre og tryggere for andre å gjøre sin jobb. Våre pålitelige løsninger forbedrer ytelse og optimaliserer resultatene på strategisk viktige områder over hele verden. Maritime industrier, forsvar og sikkerhet. Utvinning av naturressurser som olje og gass. Og utforskning av verdensrommet. Sammen med kundene våre forbedrer vi sikkerhet og ytelse på de kaldeste, dypeste, høyeste og tøffeste stedene på jorda. Og gjør det mulig å få til ting som pleide å være umulig. I dag kaller vi oss selv et internasjonalt teknologiselskap. Men bak all teknologien er det dyktige folk, fast bestemt på å gjøre en forskjell. Kanskje et teknologiselskap er en mer passende beskrivelse. Vi har ikke alltid gjort det enkelt for oss selv. Men etter 200 år velger vi fortsatt å gå løs på de største utfordringene. Ikke fordi det er enkelt, men fordi det er vanskelig. Å sørge for ekstrem ytelse for ekstreme forhold krever folk som alltid er nysgjerrige på hva som befinner seg rundt neste sving. Verden har forandret seg siden Kongsberg ble grunnlagt i 1814, og det vil den fortsette å gjøre. Det er likevel noe som aldri vil forandre seg. Det vil alltid være ting som kan gjøres bedre. Og det vil alltid være utfordringer som fremtidsrettede selskaper over hele verden ønsker å løse. Det finnes dem som tror at vi mennesker allerede har oppdaget de teknologiske mulighetene verden har å by på. Det er feil. Vi har så vidt begynt.